deg, Lucy. Jeg gleder meg kjempemye til det her. Fyttegrisen, nå klokka rundt 2:30, og jeg har vært på skolen i dag, og ja, jeg kommer ikke til å filme på skolen, jeg bare sier det nå, sånn at alle har fått det med seg. Jeg gjorde ikke det i fjor. Kommer ikke til å gjøre det i år heller, på grunn av på skolen, har ingenting med YouTube å gjøre, og skolen privat sak, så det lar jeg være utenfor YouTube. Jeg kommer til å filme enten på morgen eller etter jeg har vært på skolen. Ja, men jeg har enda ikke åpnet kalenderen min, fordi jeg kom for sent på skolen i dag. Sjokk, det var ikke noe sjokk. Det jeg skulle si var at i dag, eller jeg kommer først til å forklare hvordan vloggen min kommer til å bli i år. Jeg kommer til å dele det opp på en måte sånn at det blir flere dager i en vlogg. Noen ganger kanskje det en dag i en vlogg, noen ganger det 2, 3, så videre, fordi ja, egentlig bare gå tilbake og se på mine vloggmesser fra i fjor, så blir det sånn i år også. Ja, men nå skal vi åpne kalenderen min. Denne her har jeg fått av The Body Shop. Jeg får ikke noe betalt for å si det her, men jeg har i hvert fall fått den her av The Body Shop, sånn at dere klar over det. Og dette dagens pakke. Ok, vi tar den med bort, og så åpner vi den opp. Jeg gira! Så nå åpner vi den og ser. En liten shower gel. Det bare sånn her ut. Lukter rose. Den lukter godt. Ok, så kan jeg jo egentlig vise dere, fordi jeg fikk litt greier av The Body Shop for en måned tilbake, som jeg bare ikke har. Jeg har egentlig ikke takket The Body Shop i det hele tatt for det. Så det jeg fikk da var We Rule The World. Sånn et øynskygge palett. Den er sånn her, veldig fin. To foundationer, men den ene jeg ga bort til venninna mi, for den var litt lys. Så egentlig bare sånn her ut. Eyeliner av noe slag. Men jeg bruker jo ikke eyeliner da. Og så fikk jeg 3 forskjellige julebodybøttere. Dere er ikke, og dere aner ikke hvor glad jeg var for å få de her. Så den ene lukter frosted plum. Så lukta den andre vanilje, eller vanilla chai. Sånn julevanilje. Og så den tredje lukter frosted berries. Så fikk jeg også noen badebomber. Så det ble veldig gøy å prøve ut de her. Jeg kan vise dagens outfit hvis dere har lyst til å se det. Denne genseren her er fra Carlings. Genseren er fra Carlings. Og så denne rumpetaske slash veske her er fra Adidas. Og så er disse buksene her. De er fra Carhartt. De er ekstremt, ekstremt store. Men jeg brukte beltet. Så det jeg egentlig skal gjøre nå, det er bare det å sette meg ned og redigere litt. Gjøre litt sånn, og så vet jeg ikke hva jeg skal i dag. Så dere får egentlig bare følge med på hva som skjer. Jeg er egentlig ikke klar for desember i det hele tatt. Nå har jeg sittet og sett på YouTube på sånn en god time, og så har jeg gjort ferdig en vlogg som jeg håper jeg får ut i dag, men jeg tviler på det, fordi den 20 minutter lang. Jeg får ikke lastet opp med den nett her. Han sier at du er gamer. Jeg kan vise dere dagens innkjøp. Veldig bra innkjøp. Jeg kjøpte egentlig bare et sengetøy, flanellsengetøy med sauer på. Det ser sånn her ut. Det var på salg, så det kostet 179 kroner, som jeg synes var veldig billig. Og nå så skal jeg egentlig dusje, fordi jeg skal møte en kompis litt sånn der etterpå. Eller så skal jeg et eller annet, så jeg skal egentlig gjøre det. Jeg har egentlig lyst til å sminke meg, men siden jeg skal ta sol etterpå, så er det veldig unødvendig, for da må jeg ta av sminka igjen. Men en annen ting jeg kjøpte i går er den her er NYX Total Drops, egentlig foundation, men jeg har hørt at den her er veldig bra til å konturere med og bruke som sånn cream contour. Så jeg kjøpte den her i fargen TCDF21, ja, i hvert fall det var den mørkeste jeg fant. Som mange av dere vet, hvertfall dere som har sett den vloggen som jeg la ut for litt siden, så har jeg hair extensions. Det betyr at det er veldig mye mer jobb enn man kanskje skulle trodd. Det er ikke bare å sette i hår og så ser det fint ut. Så det jeg gjør det er at håret mitt er fra Hairtalk, og det er sponset, så jeg viste litt sånn hvordan man behandlet det. Men jeg bruker i hvert fall Hairtalk sine produkter. Og det som er veldig viktig er at du tørker håret med en gang du kommer ut av dusjen. Du går ikke rundt med vått hår. Du må tørke det med hårfønner. Så må du bruke produkter fra Hairtalk, for at andre shampooer kan ødelegge håret. Og klipsene, for det her er jo det er de her man skal behandle de klipsene som sitter der, eller de tapene. Teipene er det riktig ordet. Så jeg bruker da sjampoen selvfølgelig, og så bruker jeg balsamen. Og den her skal man ta i når håret er sånn her vått. Man skal la det sitte i, man skal ikke skylle ut. Det er det som er litt sånn rart. Så jeg tar sånn, ja, tok jeg litt for mye, men tar i hendene. Og så påfører jeg det i enden av håret mitt. Jeg lar ikke noe komme på klipsene, så jeg bare påfører det inn i håret. Man på en måte tar litt sånn over sånn, men ikke få det på
tapene. Og så bruker jeg også Detangler spray. Det er en slags balsam spray. Og det er også den sprayen her som heter balsam. Men den bruker jeg mest når jeg skal før jeg føner det. Før jeg retter og krøller og så, for det er varmebeskyttende. Så bruker jeg også Treatment Fluid, som er en hårolje som jeg glemte at jeg hadde. Så har jeg også Hairtop børsten. Denne børsten her er i hvert fall veldig skånsom mot håret. Jeg røyte en del. Så nå skal jeg bare børste håret og føne på sånn, og så... We forgot what you came for. And in the coffee shop just next door, we talk for hours on. Ja, det som skjer nå egentlig er det at jeg har tenkt å lage introen min til Vlogmas, eller fikse et eller annet dritt. Så skal jeg gjøre det, og ellers enn det så sitter jeg egentlig bare her i genser og chiller med pus. Det er min søteste. Og så har jeg sett litt på 16, ja, snart. Nå er den 17, yay! Nå sitter jeg faktisk og ser på vlogmessen min fra i fjor. Og jeg kjenner at jeg kjenner ikke den normale der. På grunn av at jeg har vært helt annet sted i livet enn det jeg er nå. Altså, det hørtes veldig dramatisk ut, men jeg hadde jo da kjæreste. Og det er bare så veldig rart å se tilbake på. Sånn jeg var da, var ikke den jeg er nå. Jeg har blitt så forandret. Det er sånn rar følelse inni meg å se på de videoene her. Fordi at jeg selv følte ikke... Jeg vet ikke, det er bare sånn rart, for jeg var jo... Som sagt, et helt annet sted, og jeg gjorde helt andre ting etter skolen. Jeg hadde på en måte helt andre planer. Livet var helt annerledes i fjor. Det høres sinnssykt dramatisk ut. Altså, jeg er ikke 40 år og har fått unger på et år. Det er ikke det jeg snakker om. Men ja, det er bare sånn veldig rart, for jeg føler på en måte ikke at jeg kjenner den jeg var i fjor. Jeg så annerledes ut på håret og sånt. Ikke at det var så mye å si, men jeg gleder meg veldig mye til i år. Jeg tror i år blir mye bedre enn i fjor. Ja, nå koser jeg meg egentlig bare med mine vlogmesser fra i fjor, for jeg følte bare for å se det. Og så er det snart middag! Nå kjenner jeg at jula kom litt for satans fort, fordi jeg har helt glemt at jeg må jo selvfølgelig se på julesvingen eller jul i blåfell, eller jeg husker ikke helt hvilket av DVD-ene jeg har, men jeg vet at jul i svingen går på TV i år. Men, så smart som jeg var i fjor, vet du hva? Jeg vet ikke om jeg finner dem. Satan i bakken! Jul i svingen, så er jul på måltoppen. Yeah! Og så skal jeg vise dere hvem som er mest keen på vlogmas. Mere enn meg. Pappa, hvem er det som er gira på vlogmas i år? Jeg! Mamma Vlogmas er tilbake! Vlogmas. Vlogmas er hun da. Vlog hver dag frem til julaften. Christmas vlog! Ja, så nå skal vi egentlig spise, og så vet jeg egentlig ikke hva som hender. Så skal vi se på julesvingen da, som handler. Jeg skal se på jul i måntoppen på DVD. Hei alle sammen, og velkommen til 2. desember. Har jeg besøk, så... Det er rundt at jeg ikke filmer så mye. Men så skjedde i går var egentlig det at jeg dro og tok solen med en kompis, og når jeg kom hjem så slokket meg jeg så. Så nå tenkte jeg i hvert fall at vi kunne åpne luke nummer 2. Nei, kødder! Altså, jeg elsker sånn at jeg har et fra før, men som jeg nå putta i vaskemaskinen holdt jeg på seg. Det er sånn at hvis man skal sminke seg, så skal man ha sånn bombe på seg. Så har vi også en sjokoladekalender, men den gidder jeg faktisk ikke å åpne her. Da har jeg ikke brommet mitt eller noe sånt. Det som skjer nå er det at jeg skal spise frokost, og så tror jeg jeg ligger i senga. Så skal vi trene. I kveld skal jeg sikkert ut med venner, og da tror jeg ikke jeg filmer. And how I'm just nearby, I know what I gotta do. I must give it a try. So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town. It's a lovely sight when the city's in this gown. So come on and take a Christmas stroll with me tonight. Nå er det et par timer senere. Klokka er nå 6. Og det som egentlig har skjedd da er at vi har trent, og så spist, og så kjørte jeg kompisen min hjem. Og så, ja, nå skal jeg egentlig bare tørke håret mitt som vanlig, som har tatt lang tid. Jeg har hatt meg. Jeg kommer igjen. Oi, har den sånn barna? Ja, og så skal jeg på jentekveld i dag, som ble veldig deilig. Fordi jeg føler at jeg har drukket, jeg så å si bare drukket den siste helgen, og jeg er ikke keen på det. Snakks! Come up with me tonight on a Christmas stroll through a window.
tree town. It's a lovely sight when the city's in this gown. Og nå tenkte jeg å ta en maske, og det her er Japanese Matcha Tea fra The Body Shop. Den tar jeg nå i hele trynet, og så... Sånn, da har jeg tatt på meg maska, og jeg tror vi egentlig bare skal spise om noen minutter. Og så etter det skal jeg sminke meg. Jeg skal også male et maleri, som er til Frelsesarmeen. For jeg på en måte skal auksjonere bort, så det blir veldig gøy, så det kan vi også få være med på nå. Ja, dette ble en helt fiasko fordi at jeg gidder ikke å sminke meg. Men det her er det jeg har på meg. Jeg har på meg en joggebukse fra Nike og en hettegenser fra Carly. Nå skal jeg bare kjøre og hente henne av Kaja, og så drar vi til slottet. Og jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet der, siden alle er ikke like gira på YouTube og sånt, men får se. I dag er det 3. desember. Og så fikk jeg den her. Er du der, eller? Well, I'm all for Christmas. All the happy smile. Nå er klokka 7:30, og jeg har ikke sagt en dritt i dag uten å hjelpe å filme når du var på do og ikke kalender. Så jeg er blitt litt syk. Ikke synes synd på meg, da. Jeg greier meg. Situasjonen sånn her, at jeg har fått 39 i feber, cirka. Det ble egentlig verst i natt, og så våkna jeg bare syk. Det er grunnen til at jeg ikke har fått filmet noe i dag, fordi for det første så har jeg bare slappet i hele dag og sett på masse serier og film og sovet og holdt på og spist. Og det er egentlig bare det jeg har gjort. Det har vært så sykt deilig å bare slappe i hele dag. Jeg ser ut som en zombie. Så det som skjer nå er bare det at jeg skal fortsette å gjøre det, og så skal jeg legge meg, for klokka er 10:30. Jeg lagde meg litt te. Jeg høres helt jævlig ut, unnskyld, men jeg blir så sutruten. Og hvertfall så stopper jeg den her. Jeg beklager for at det har vært en helt shitty vlogg, 3-dagers-vlogg. Man kan ikke alltid ha de beste vloggene når det er vloggmøs, for da må jeg filme hver dag. Så får vi helt enkelt se hva som skjer i morgen, så tusen takk for at du så på denne videoen, og jeg lover at det kommer bedre vloggmøs i desember, for det kommer til å skje masse kø. Ha det bra!